God morgen alle sammen, velkommen tilbake til min kanal. Jeg føler at jeg alltid starter videoen akkurat her. Jeg håper ikke at dere føler det samme. I dag er det mandag, klokka er nå 10:50. Og jeg våkna klokka 9 i dag. Altså døgnrytmen min, den er all over the place akkurat nå. Jeg sover lenge, og det er egentlig ekstremt deilig, fordi jeg tror kroppen min trenger det etter... Altså, jeg har aldri på en måte sovet ordentlig ut, men nå så gjør jeg virkelig det, og det er skikkelig deilig for kroppen min. I dag, det skjer ikke så mye spesielt som det aldri gjør egentlig i mitt liv. Mitt liv er ganske ensformig og kjedelig, men jeg vil likevel ha dere med på dagene mine, og det virker som dere liker det, så vi kjører på. Men jeg skal i hvert fall sette meg ned nå først og redigere en YouTube-video til den engelske kanalen min. Jeg har nemlig filmet når vi har holdt på litt i huset, og jeg tenkte at jeg skulle vise dere etterpå hvordan det ser ut der nå. For det har blitt en del forandringer, og altså, ja, jeg koser meg skikkelig med husbygging nå. Så ja, jeg skal gjøre det. Jeg har ikke spist frokost enda, men jeg tror jeg venter med det, fordi akkurat nå så er jeg ikke noe sulten. Og jeg skal ikke akkurat gjøre så mye med kroppen min, jeg skal bare sitte og redigere, så jeg bruker ikke så mye energi, så det går helt fint å vente med å spise hvis man ikke er sulten når man har stått opp. Etter det så skal jeg nok enten jobbe litt på huset hvis jeg rekker, tror ikke jeg rekker det. Så skal jeg på trening. Etter trening skal jeg hente lillesøstra mi, vi skal tur på Hercules, hun skal shoppe litt klær, og det er veldig gøy. Altså da er jo... Mitt søsterhjerte er ekstremt glad, vet du. Jeg elsker å shoppe. Hun har egentlig aldri vist noen særlig interesse for det. Så når hun spurte meg i foregårs om jeg hadde lyst til å være med hun og shoppe, jeg bare, ja, selvfølgelig. Så vi skal gjøre det. Og så etter det så vet jeg ikke helt. Da blir det nok enten å jobbe ute på huset eller å bare slappe av. Det kommer litt an på formen til Ole. Jeg får ikke gjort så mye på huset uten han akkurat nå, fordi... Vi holder på å gipse, altså vi holder på å sette opp vegger, og det trenger vi å være to på, så ja. Men uansett, nå skal jeg sette meg ned og redigere litt, og så snakke med dere når jeg skal spise frokost. Nå har jeg sittet og redigert, klokka er snart 11:30, og jeg merker nå at jeg begynner egentlig å få litt dårlig tid. Jeg må spise, men jeg ser ut som ingenting som bryster. Jeg har noen dager hvor jeg bare ikke har matlyst i det hele tatt. Og det er så kjipt, fordi egentlig så elsker jeg mat. Så det er så kjipt i dagene, det bare ikke frister. Men ja, i dag er det en sånn dag, og da spiser jeg egentlig bare for å få i meg noe. Da er det liksom ikke så farlig. Så da blir det litt greddost og paprika, som er digg. Bare sånn at jeg har noe å jobbe med når jeg er på trening. Jeg skal jo trene bein i dag også, og ha litt energi til det. Og ja, en brødskive, det er for lite. Det er egentlig ikke, man burde egentlig ha mer mat. Jeg drar nok inn i butikken og kjøper meg en banan også. Så det blir det, brødskive med greddost og paprika, og en banan på butikken på vei ned. Jeg må reise om cirka en time, litt over det. Ja. Så, og jeg skal også rette håret mitt, dusje, ja. Sminke meg. Så vi må egentlig bare hive oss rundt. Da er klokka blitt 12:30, og jeg er faktisk klar til å reise nedover. Jeg har dusjet, sminket meg, rettet håret, tatt på meg treningstøy. Som alltid er det Alphalete under den her. Alphalete t-skjorta, Alphalete tights, yes. Bare, og så har jeg nesten alltid på meg den genseren over her, den er fra Gina Tricot. Jeg liker egentlig veldig godt passformen på den, så jeg bare har den på hver gang jeg drar til trening. Har den på de første setta. Og så tar jeg den av etter hvert. Jeg har sykt vondt i hodet, så jeg kjenner at jeg må få i meg noe å drikke. Og så skal jeg inn i butikken og kjøpe en banan, som jeg sa, for å få litt mer energi. Så skal jeg må møte Ole før jeg drar på trening, fordi han glemte noe hjemme som han trenger til jobb. Da er det veldig kjekt at jeg er hjemme og kan komme ned med det. Han jobber faktisk i samme bygg som jeg trener på akkurat nå, så det er litt gøy. Så ja, jeg tenker at vi kjører nedover, og så skal jeg møte Christian etter det, lillesøstra mi.
Jeg vet ikke hvor mye jeg kommer til å få filmet, fordi hun er jo ikke noe glad i å være på kamera, og ja, så jeg prøver å respektere det. Så vi får se hva jeg filmer nå fremover, men hvis ikke jeg filmer noe særlig, så ses vi i hvert fall når jeg kommer hjem igjen. Men vi får se. Da har jeg vært inne i butikken, kjøpte banan og sånne røstede, som det heter, røstede mandler. Så jeg tenkte at jeg skulle prøve ut de. Jeg har ikke prøvd de før, jeg. Fra bare Rema 1000 sitt eget merke, egentlig. Oi. Ja, de var greier, egentlig. Kjenner allerede at hodet begynner å bli bedre. Det er så mange som er redde for mat. Redd for å spise. Og som ikke spiser nok. Og dere kan jo se da på hvordan kroppen reagerer når du ikke får i den nok. Med en gang jeg fikk i meg noe nå, begynner hodet å bli bedre. Spis nok mat. Ikke vær redd for mat. Ikke vær redd for matvarer. Men nå skal jeg spise denne bananen. Kjøre ned. Trening. Ha en syk day. Vi skal ta pre-workout. Og jeg har begynt å ta pre-workout sånn at jeg tar en scoop i munnen, og så tar jeg bare vann. Fordi, to be honest, den pre-workouten jeg har nå, altså, jeg digger Ghost av hele mitt hjerte, men den her, jeg blir så kvalm av den. Jeg må nødt til å prøve noen andre smaker, tror jeg, for det her er sour watermelon. Og, altså, jeg blir så kvalm av den smaken her. Så jeg må teste noe annet. Men, ta i hvert fall bare en scoop i munnen, og så tar vi vann med. Altså, det er helt forferdelig å gjøre det her. Oi. Men det er bedre enn å måtte drikke mye av det. Så vi bare kjører på, så blir det et halvt minutt med smerte. Jeg smaker litt av smaken, men det er langt ifra så i det som det er å faktisk drikke det, så blande det med vann, liksom. Jeg kjenner at det blir helt greit å være på trening i dag. Jeg har ikke den største motivasjonen, men det går veldig greit. Så da bare kjører vi på, og så trener vi. Ok, da er jeg tilbake fra Hercules med søstra mi. Altså, jeg har jo shoppestopp, fordi jeg fikk jo ganske mye feriepenger, og jeg har bestemt meg for å spare en del, så jeg har liksom vært sånn, nei, jeg skal ikke kjøpe noe. Men jeg kjøpte et par ting, men ikke noe sånn, ikke noe veldig spennende, men det er en ting jeg har lyst til å vise dere. Så jeg tenker at jeg bare viser dere alt. Jeg kjøpte sokker på XXL. Jeg har liksom hatt lyst på sånne Adidas sokker som ikke går så veldig høyt på foten. På beinet, mener jeg. Så jeg fant noen, men ja, jeg er ikke sikker. Jo, jeg tror kanskje det her er sånn jeg vil ha, faktisk. Akkurat den størrelsen jeg vil ha. De hadde ikke min størrelse, da. Så de her kan hende at de blir litt store for meg. Ja, men jeg tror det går fint. Ja, det er faktisk akkurat den størrelsen jeg ville ha. Så ja, jeg kjøpte de. En sånn trepakk. Med de, den liker egentlig å gå med sånne sokker når jeg trener og sånn. Jeg synes det er en litt kul look. Og så kjøpte jeg et sånn teppe som jeg tenkte å ha ute. Dette er liksom, det er ikke sånn supermykt og deilig eller noe sånt. Men jeg synes det er veldig fint å se på. Veldig fint når det kommer til interiør, så derfor tenkte jeg å ha det ute. Eller å bare ha det på sofaen her. Bare sånn pynt da, ikke sånn veldig funksjonelt, men fint. Det var halv pris på det, så kostet bare 125 kroner, så tenkte det var et steal. Og så fant jeg faktisk noe på New Yorker. Og det er denne fine playsuiten her. Jeg har ikke prøvd den på engang. Men jeg synes den så så fin ut. Og lillesøstra mi også, hun bare, den her hadde passet deg skikkelig godt. Så jeg tenkte at jeg skulle prøve den da, og se hvordan den er på. Så får dere også se hvordan den er på. Ok, så her har vi bodysuiten på, eller playsuiten. Det er jo New Yorker, som vil si at det er ikke verdens beste kvalitet, og prisen er jo deretter. Men jeg synes det kostet nesten 200 kroner, litt under 200 kroner. Jeg synes at for prisen så sitter den veldig fint på, ser jo ut som en kjole.
Og den var liksom veldig lett og deilig, og jeg tror at når jeg får stryke den, så tror jeg den blir veldig fin, altså. Så ja, det var det. Nå så er nok Ole hjemme snart. Han måtte ned og kjøpe noe til huset. Og så når han kommer hjem, så går vi ut i huset og fortsetter å jobbe. Vi holder på å gipse taket nå. Vi har akkurat startet. Vi satt opp første platen i går. Veldig spennende. Så den prosessen der, den har jeg lagt ut på den engelske kanalen min. Så hvis dere ønsker å få med dere det, så ligger det der ute. Så ja, nå skal jeg bare skifte et arbeidstøy, og så går vi nok ut etter hvert. Jeg må også få i meg noe mat, egentlig. Ja, jeg må spise først. Spise først, så går vi ut. Ok, dere. Jeg vil gi dere en liten update. Fordi, se på jordbæra mine. Altså, hvis du har sett... jeg husker ikke hvilken video det var. For to videoer siden eller noe. Forrige video, kanskje. Så var det mye mindre enn det her. Og nå er jordbæra mine plantene mye større. Og her er purra. Den begynner å bli stor. Og se her. Plantene mine begynner å få blomster. Vi trodde jo at de var helt døde. Men nå kommer de seg. Og det elsker vi. Og se her. Jeg vet ikke om jeg viser en gang den her. Men her har jeg roser. Og den her har blitt litt tatt av regnet. Men det begynner å komme mange. Det er så gøy. Kanskje de kommer ut i morgen. Oh, I love it. Jeg har blitt en gæren plantedame. Og jeg bryr meg ikke. Ready? Jo. Ok, jeg må vise dere. Jeg har ikke oppdatert på den norske kanalen. Åh, jeg er stor. Åh, jeg har vondt. Vi har OSB nå på alle veggene vi skal ha det. Og vi har startet å gipse. Vi tok opp første plata i går. Vi hadde en sinnssykt lang dag her i går. Og nå skal vi fortsette å gipse. Åh, det er så gøy! Ikke sant, det er gøy? Din. De ikke har hatt på en måned. Jeg vet det. Jeg bare ser din. Klar? Ja. Ja, jo! Dette er så gøy, for nå kan jeg snart begynne å sparkle. Og så kan jeg begynne å male. Jeg gleder meg til å male. Vet du hva? Jeg har bestemt meg for farge på gjesterommet. Gjesterommet? Ja. Gjestesoverommet. Første giftplata skal kuttes for Corolla Christiansen. Are you ready? Nei, jeg er ikke det. Jeg har til og med en strek å følge, så dette her er plankekjøring. Ikke si det, for det kommer ikke til å gå bra. Jeg har forventet at det skal gå bra. Du er frekk, ass. Jeg har så dårlig motorikk, babe. Jeg klarer ikke å treffe en gang. Så, vi er ferdig. I sånn 2025 så er vi ferdig å plate gips i andre etasjen. Ikke på en måte å le nå. Å nei, jeg treffer ikke. Vi er kommet 30 centimeter. Baby, jeg kommer meg ikke på den igjen. Jeg er utenfor. Jeg måtte speed up. Da kan det faktisk se ut som det går bare litt saktere enn normalt. Det er derfor ikke jeg skal gjøre sånne ting som det her. Jeg bare setter den vongen. Nei! Du skal knekke. Tenkte så mye annet jeg gjort, men det her vil jeg ikke. Sånn. Snitter du duken? Er det veldig? Nei, det var kjempedårlig. Å nei, det skal heldigvis under da. Ja, det er under. God morgen, dere. Det er nå dagen etterpå. Og det er klokka er sånn 8:30 eller noe sånt. Jeg er sykt trøtt. Jeg har sovet kjempedårlig i natt. Rett og slett fordi jeg har tenkt veldig mye på i dag. Jeg skal nemlig til legen i dag og prate om psykisk helse og det å få en psykolog. Og det er skummelt, fordi det er min helse det jeg snakker om. Og jeg regner med at vi kommer til å gå ganske dypt inn i hva jeg føler og tenker og alt sånt i dag. Og det er skummelt, fordi skal jeg på en måte vurdere om mitt problem er ille nok til å få hjelp kommunalt.
Og jeg bryr meg egentlig ikke om det er det eller ikke, fordi jeg trenger hjelp uansett, og det skjønner jo også min lege, men på en måte det å bli vurdert om det du føler er ille nok, det er vanskelig da. Så ja, jeg er veldig spent og veldig nervøs, og i går og i natt så har jeg på en måte bare gått gjennom samtalen vi skal ha flere ganger, bare for å liksom vite hva jeg skal si. Men uansett, det er ikke enda, det er 11:50 skal jeg være der, så jeg må reise herfra sånn 11-tiden. Men det er jo fortsatt tidlig, og i går som dere så drev jo Ole og jeg litt på i huset. Vi satt opp litt gipsplater, og vi har nå gipsplater på den ene veggen og det ene taket i det ene rommet. Jeg skal begynne å sparke litt i dag. Jeg skal teste ut det. Og det er noe jeg aldri har gjort før. Så jeg kjenner at det kommer til å bli veldig spennende. Jeg håper at jeg får det til. Men vi valgte å ta det rommet vi gjorde, fordi jeg skal på en måte øve meg da på det og se om jeg får det til. Så jeg har sett på en del videoer, og ja, krysser fingrene for at jeg faktisk får det til. Så nå varmer jeg bare opp et horn. Jeg lagde grove horn til middag i går, så vi hadde litt rester. Så jeg bare varmer opp et grovt horn med ost og skinke og purre, som jeg spiser til frokost, og så går vi ut og setter i gang. Dere kommer til å få deres aller første sparkelhål, ok? Ok, så for det første så kjøpte vi sparkelpapir, som du skal på en måte ha i skjøten på gipsplatene. Selvfølgelig en big ass pakke med sparkel. Sparkelspader heter det vel. I tre forskjellige størrelser. Da. Pussepapir. En sånn her. Det er for og pusse ned etter du har sparklet av det og tørket og sånn. Og så har vi to sånne sparkelsett som det heter. Det tror jeg skal bruke til skruer og sånn. Da er det egentlig bare å sette i gang. Jeg har hentet en fiberklut, fordi det står ofte at man skal rengjøre veggen. Så jeg tror jeg bare skal gå fort over med denne for å få vekk støv og sånne ting fra veggen før jeg setter i gang med å sparkle. Dette er skummelt. Da er det bare å sette i gang da. Okay. Oi. Det var veldig lite, tror jeg. Jeg vet ikke hvordan det ble, ja. Vi må jo bare fortsette. Ja, jeg vet ikke hvordan det her blir. Jeg håper at jeg bare kan pusse det av. Ja. Jeg får fortsette litt. Ok, så nå har jeg holdt på i kanskje en time siden, litt over det. Og det her er hva jeg rakk. Ignorer alle de spirula her. Jeg visste ikke hvor mye jeg skulle ta og misforstå det litt, så ja, men etter det så ble det litt bedre. Jeg er egentlig ganske fornøyd med egen innsats. Jeg aner jo ikke om det her er bra eller ikke, egentlig. Men jeg føler selv at jeg har gjort en god jobb, så I mean, that has to count for something, right? Så nå må vi ut av huset. Jeg må reise om under en halvtime. Så jeg tror jeg bare skal skifte. Og så ta på meg litt hudsminke. Og pusse tenna. Og det blir egentlig det. Åh, jeg gruer meg dere. Skikkelig. Da er jeg hjemme igjen fra legen. Jeg var der en time. Så ting tok tid da, kan man si. Men det var en utrolig bra time. Jeg var jo kjempenervøs i og med at vi skulle prate om min psykiske helse. Men det gikk veldig bra. Legen jeg har, hun er ekstremt flink, og hun er så forståelsesfull, og hun bare hun bare forstår meg, og det er så deilig. Så nå skal jeg få hjelp. Det føles veldig rart å si det. Nå skal jeg få hjelp. Men ja, jeg skal få hjelp, og jeg gleder meg. Jeg tror at det kommer til å være veldig bra for meg. Ja, vil jeg bare si det. Nå har jeg innsett at det er ekstremt rotete her, og jeg må vaske. Så jeg tenker at jeg skal vaske en times tid før jeg skal ned og levere bilen min til
gumpen. Jeg vet ikke om jeg fortalte dere det engang, men jeg skal levere bilen min i dag. Den skal nemlig få noen oppdateringer eller noe sånt i bilen. Så jeg må levere den, og så er den ferdig i morgen. Og så skal jeg få en sånn leiebil mens den er der. Jeg håper jeg får en leiebil med automatgir, fordi jeg klarer ikke å kjøre manuell. Eller, jeg klarer det, men jeg har ikke kjørt det på 1,5 år, så... Jeg vil helst ikke ha det. Så ja, men derfor tenker jeg å vaske litt, og jeg tenker at jeg ikke tar dere med i dag, fordi dere blir jo så ofte med på vaskingen min, at dere må være drittleide. Så jeg skal egentlig bare vaske litt, og så ses vi når vi ses. Da har jeg levert bilen min, og sitter nå i lånebilen. Det er en Volkswagen ID3. Så da får jeg teste ut det også. Det er jo veldig spennende. Åja, drive. Hva er rigging? Der. Ok. Spennende! Da får vi kjøre den hjem. Heldigvis elbil, heldigvis ikke gir. Det liker vi. Da kjører vi hjem. Ok dere, det er nå dagen etterpå. Jeg kom akkurat ut av dusjen, har tatt selvbruning. Og ja, jeg tenkte egentlig at jeg skulle avslutte videoen i dag. Men før jeg gjør det, så vil jeg bare vise dere hvordan det ser ut i huset nå etter sparklingen. Jeg aner jo ikke. Og så vil jeg også si at i går når jeg kom hjem fra å hente bil, så hadde Ole kjøpt roser til meg. Han hadde også laget middag. Åh, det var så sykt koselig. Jeg ville bare si det. Jeg må skryte litt av gutten min. Han gjør sånne fine ting for meg. Så akkurat nå så går jeg i min vanlige selvbruningskjole. Og det er et nydelig vær ute i dag. Det er helt tørt. Og da skal jeg begynne å... Da skal man begynne å pusse litt. Tenkte at jeg skulle gjøre det nå. Bare se hvordan det blir, for jeg blir så nysgjerrig på hvordan ting blir når det er jeg som har gjort det. Det fungerer jo kjempebra. Det liker vi. Så det er egentlig bare å slipe av det som er sånn excess. Så hvis du får for mye sparkel, så kan man på en måte bare pusse det av. Så ja, jeg tenker jeg skal gjøre det. Og så tenker jeg å avslutte denne videoen her. Her, jeg håper at dere likte den. Gi den en tommel opp hvis dere gjorde det. Og så håper jeg veldig å se akkurat deg i min neste video. Ha det bra!